hei, nå skal jeg kjøre en gang en Garry's Mod giveaway. Så jeg streamer på Twitch, linken er i beskrivelsen. For å vinne giveawayen, så må dere subscribe til kanalen og kommentere i videoen under. Det er det. Ganske lett for å få et gratis spill, synes jeg da. Ja, ja. Men da, da snakkes vi. Håper dere kommer gjennom Twitch. Hello.